Ja, i dag skal vi være da med Johan og Ola opp i Trysilelva. Da skal vi da bruke fløtebåtene som ble brukt under tømmerfløtningen til å seile ned Trysilelva og så til å fiske fra båtene. Jeg er fluefisker, så jeg kommer til å filme fordi at jeg bruker ikke sluk og sånne ting, og da er det bedre at det er en kameramann til å gjøre dette her. Det er tungt arbeid å kunne frakte disse båtene opp og ned i elva, for den frakter seg ikke selv, så da må vi bruke håndmakt og vinsj, for da får vi nok en bilhenger. Og så må vi da bruke en firehjulstrekk for å frakte dem opp på dårlige veier på vestsiden. Dette er store, tunge båter, laget for å tåle stor påkjenning i vår stor elv. De er flatbåndet, sånn at de er stødige og driver med i sånne kraftige fossefall. De pakker alt utstyret i plastdunker som er beregnet for kanobruk, men de egner seg også veldig godt til det samme prinsippet her med å ta med seg mat og utstyr nødvendige ting. Her ser vi gutta komme, seilene nedover. Opp dit så er det ca. 300 meter å se, så det tar litt tid før de kommer til der jeg står. Så vi kløpper litt randet på filmen her, og så kommer de da snart ut fra venstre side her. Og med disse frådende vannmassene skal disse gutta her nå seile, og det går fort som bare det. Dere har noe å glede deg til hvis du blir på en sånn tur som dette. Dette er veldig spennende. Det er ikke mann i båten, eller kvinne i båten som ikke blir våpen her. Her er det virkelig store krefter å si. Og dette går fort, altså det ser ikke sånn ut, men hvis du ser i høyre billedkant, så vil du se at det forsvinner ganske fort ut, og de høyre disse båtene, det krever en skikkelig mann. For en sterk kvinne, som det er. Så, for de som har lyst til å være med på sånne ting som dette her, ta kontakt om det løper til skrivet til skrivet. Det går unna, så det blir riktig suset. Her passerer de da der jeg står, i det verste fossefallet. Fra der vi står de startet og ned til det som kalles for Ehørn, så er det ganske stor høydeforskjell. Jeg tror det har blitt snart om 12 meter. Så det er ikke rart å gå fort ut disse her strykene her. Nå skal jeg snart ombord i båten, så nå roer de inn i Ehørn her, og så kommer jeg ombord i båten her. Så her er det ganske mye stillere som dere ser. Men det er ikke lenge før at det virkelig svinger igjen. Så da er det bare å passe på alt utstyret og holde seg godt fast. For her kommer det til å dra på. Her ser vi der Johan ror ut med sine to. Dette her er faste gjester som besøker Johan og Ola. Her er det rolig. Og så er det ikke lenge før det fosser ut. Og det er utrolig spennende. Det her er skikkelig rafting med drevbåt. We'll be right back.
Er du håp? Du skiftet plass dem også nå. Så det konkurranse i hver båt. Og så det alltid fiskegaranti på disse båtturene. Ingen fisker med båten, pengene tilbake. Det jo spennende. Så det ikke ofte det skjer at man ikke får fisk. Så gutta har vel garantert seg, tenker jeg. Her et forholdsvis rolig papir på elva, og da ser det ut som det der det biter i dag. Som regel så er det de største, hardeste papirene det biter ellers. Det kommer helt an på insekten og maten her. Da er det litt mer utpå igjen. Det gjelder å holde kontroll på årene her, for en liten feil kan være skjebnesvanget for dem som sitter. Det er litt av noen bomber. Ja, den har ikke noen bomber, jeg tror ikke. Der er det en liten fisk gjenger. En liten øret igjen. Det er mest øret i disse strykpartiene. Som dere ser så bruker Ola briller når det er for sterk sol, så han har full kontroll på alle disse store, stygge steinene som da kan være skjebnesvangert og krasje bort i. Jeg har ikke sett noen fisk i båten til Johan enda, men det kommer nok. Utrolig heldig med vær i dag. Dette her ser veldig bra ut. Noen begynner å bli redd for at det blir fisketomt. Det kanskje kan få fisken i første økta, som de sier. Men bitevillig var den ikke. Vi har brukt mange kast underveis. Men enda langt igjen. Den turen her tar borte igjen 4-6 timer. Det har ikke vært bedre med båten mer enn en times tid. Dette er spennende. Og som dere ser så er det ganske mye hvitt vann. Tror jeg det blir en fisk i båten til Johan ut? Det er rett før han treffer Johan der. Han driver av det. Som mistet en fisk. Det var synd. Men nei, vi måtte ta. Jeg vet ikke om det er tre uen eller noe, men jeg tror uen er litt av en muggen her nå. Og her ser vi hvor det blir ikke mer kreft igjen. Her begynner det ganske lysebakker igjen. Da går det fort.
at de skal lage kaffe, fisk og litt mat til alle som er sultne. Stekt ørret, surret i rømme er vel ingenting som er bedre enn det. Kaffekjeden her, Ola! Enkelt primitivt utstyr, for eksempel med bål, og så en liten propanbrenner, så lager gutta en førsteklasses måltid til sultne gjester. Gjestene står og røyker. De har ikke betalt for å jobbe. Det de andre gutta som har. Så her koker snart kaffe, og som du ser, Johan der borte, han sitter klar med rømmen for å surre fisken i det. Og ingenting smaker bedre mat ute. Da tror jeg Johan er klar med rømmen sin. Og dette er godt, altså dette er snabber. Ikke sant, folkens? Joa, disse er like maten Johan lager. Ellers hadde vi ikke kommet igjen år for år. Nå sitter jeg i båten til Johan. Men Johan mener det at det er tyngre å ro. Jeg kan ikke skjønne det. Det er jo ikke så tung at det skal virke inn så jævlig på båten. Litt tyngre båt, ja. Så Johan er litt humørspreder, da. Så han sa et eller annet om dette her i oppi. Som dere ser, Johan har full kontroll og følger med på hver eneste stein. Det er steinene som tar knøtter på oss. Hvis de kommer opp i båten, så tipper båten. Det ser ut som en av gjestene har pluss med utstyret. Og det er viktig at utstyret virker. Oi! Vær forsiktig nå! Nå var det en som fikk en fisk, og det fikk ikke jeg med meg som kameramann, men vi har den i hvert fall oppe i båten, og der tror jeg nakken ryker. Det er en stegefisk. Det er ikke mye som ikke kommer inn i synen til Johan, for her er det full kontroll. Hele veien. Og det sitter en kvinne på stranden der på siden, så vi har nok sett usynlig på oss når vi seiler forbi. Jeg tror jeg Johan prøver å finne en bra plass for at vi skal sprute litt. Nå er Johan helt over det andre vannet, og så legger han seg midt imellom to store steiner, og der blir det virkelig ufattelig saken. Der er det en. Der du skulle hente vann, ja. Men ser du at det kommer opp, eller er det bare sånn at det var ren som en vann i bekken? Nei, du ser at det kommer opp, ja. Ja, hvis det holder den temperaturen som du snakker om, så er det deilig, da. Og sånn kaldkirevatten er noe av det beste som er, da. Hvis du klarer det over her når to ut av blir bløt. Ja. Hvis du klarer denne her. Den der? Ja. Den er jo bløt. Ja, men bløtere. Her er det ordentlig bløtere, kan jeg si. Det er ikke at det går an å bli. Det driter jeg nå om. Ja. Vi kan legge oss mellom der, da. Litt inn igjen. Der. Så må vi se.
Grim? Ja, det er det som er med rolig da. Ok. Hva? Hva er det nå, ja? Det er ikke selv kan han. Vi får ta og hoppe i land, og så får vi smake på dette her vannet som Johan og Olav skruter så fælt av. Men noen må jobbe. Øsebåten er viktig. Ellers så synker den. Da ser du hvor mye vann som kommer inn i båten når man stopper opp. Her ser dere kaldkjella. Det kan garantert smake godt. Oi. Dette er sluppet tørsten. Dette er bedre enn øl. Det er mye bedre enn øl, ikke sant, Johan? Johan er enig. Og så er det Olas tur. Alle rokarene, begge rokarene skal jo ha vatten, så de holder ut resten av turen også. Ser den kraven rundt halsen på Ola, så er det redningsvesten. Det er en sånn oppblåsbar sak. Ha? Så mange kast, og så ikke mer fisk. Ja. Det er mye i vatten, og kanskje litt mindre spredfisk er jo litt vanskeligere å fiske. Ja. Jeg synes det har vært dårlig med fisk. Jeg håper at den siste strekka blir bedre for alle sammen. Han er litt sur på at den andre båten har tatt flere. Det er den garantert gjort forløpig. Jeg tror det begynner snart å bite, for jeg tror vi nærmer oss jorden, da. Jeg vet ikke, jeg får se om vi skal ut på en kveld. Faen, det er jo så dyrt. Det er 300 kroner i samme hvor det skal gå, jo. Så er vel, jeg vet ikke, disse gratiskonsertene, dem. Er de i kveld, eller i dag, eller er de i morgen, da, tror jeg? Ja, det kan hende. Framme med hotellet, da. Nå Solva er fri i dag, men nå jobber i morgen, altså. Ja, nå blir mye å fortelle til uka, vet du, disse her tyskere. De er opptatt av to ting, og det er jakt og fiske. Ja. Du hørte at jeg skulle på fisketur, da, altså. Noen tyskere, sier du? Mhm. Noen du kjenner, noen tyskere, var det? Nei, vi er tyskeid. Hæ? Vi er, firmaet mitt er tyskeid. Og så, ja? Ja, så jeg snakker med dem 4-5 ganger om dagen. Ja, men kan du ikke dra dem opp i her, da? Jævlig. Du har fått lønnspålegg for at du har dratt deg med hit. Ja, det synes jeg. Ole får dra med hele personen. Det er faen meg. Her har jeg hatt noe del tyskere, og for dem så er det helt utrolig at vi drekk vatten til elva til og med. Det er jo en på store begivenhet at vi... Det er moro å se hvordan disse gutta håndterer båten på sin måte. De bruker krefter når de må, og så lar de være å bruke dem når de kommer på roligere partier. Da båten bare seiler med. De holder den bare stødig og rett på. De prøver å komme rundt seg de steine som er. Og som dere ser, så er det ganske kraftig nedover disse gutta har. Det er ikke så høyget, men det er helt klart, ja.
Bratel, her kommer i hvert fall en ørret. Jaha! Ja. Og da kommer en til, tror jeg. Ja, jeg tror faktisk, hvis ikke er en harr. Kommer det sånne puljer? Ja. Ja, det er en øre. Ja! Her kommer det enda en. Den er ikke større. Det tyder på en harr. Den er tung. En harr? Da får vi se. Den skvarper til. Fisk det også. Så her kommer tre fisker på ratten, altså. Det er middag nå, Ole. Jo, dette er harr. Hvertfall for oss to. Kjempefin harr. Men hadde jeg hatt en sånn båt, så hadde jeg brukt en mye lengre hov. For kortet skaft på. Se her, ja. Skal jeg ta zoomen litt inn her? Ja, ta den litt der, Ole. Den er nydelig. Kjempebra. Nå begynner jeg å snakke fisk nå. Ja. Jeg knakker nakken på den. Og her har vi da en tell med fisk. Jeg ser at folk gjør litt feil her. De sveier fisket alt for langt opp og stopper. Mye lettere å ha litt lengre lyne. Bra fisken inn til båten og bøtten opp med henne. Her har vi mannen bak i båten. Fisk på. Dette er en øret. Der oppe ser vi jordbrua. Loppbrusa her, ja. Fin øret. Den var jo fin. Der er en fisk til. Så nå blir det bra i båten her. Nei, det er datten gitt. Ja, det gjelder å ha stram line på snøret, så går det galt. Her har vi en tell. Ja, nå biter det sånn det skal bite. Ja. Ja. Det er øret. Det er sånn det skal bite veien. Jævla fine. Ja. Oi, oi, oi. Nå bruker hånden og... Du kan få stå opp her, Arbe, hvis du vil. Hæ? Du kan stå i båten hvis du vil. Så her er det også veldig viktig å bruke hov, men som sagt, du skulle hatt en langskaft av hov, så det hadde vært litt lettere for deg å få den fisken oppi. Nei, men, det gikk bra da. Ja, ja, ja. Litt mindre, men. Jo, det var fin i fargen og blod og renn. Det var fint. Vi får ta bildet av billigkolen til Johan. En kroner. Her ser vi da måkene. Det er helt gærne på vannflata. Det vil si at det, nå klekker det masse insekter, og som regel da så er det mye døgnfluer. Jeg greier liksom ikke som Vidar. Jeg har trøst meg med at jeg er på den beste båten. Ja, det er jo. Han begynte å ruke noe der et tur i dag. Ja. Men det er ikke trygge, fordi vi har... Men du ser, de driver et drøyer så lenge de kan der oppe nå. Vi må være litt lovende, helt etter... Det er ikke noe særlig. Jo, men se, vi har stått den drøyeren som faen der oppe nå. Men det har jeg nesten kastet av dreggen. Trusselig, så har det nok til... Det var et par som ikke... Da er vi kommet til veis ende. Dessverre. Ja, det begynte å bli litt artig der litt. Ja, men da ble det bedre enn det så ut til første økt, da. Det tog seg opp.
Vi gjorde det. Thank you.